Med väldigt mycket EU-stoff. EU blev faktiskt nämnt 318 gånger. Blev hört i underhöringen igår, men bara sånt att det är sagt. Vi vill väldigt tacka för att, att den meldingen introducerade ett nytt begrepp, nämligen europeisering av norsk politik. Det syns vi var ett väldigt fint begrepp, det ska vi bruka utöver. Mitt spørsmål går egentligen på, varför inte analysen på fravær, norsk fravær i den politiske arena i Europa, hvorfor ikke den analysen har blitt vektlagt litt mer? For det gikk også igjen i høringen i går. Det var også flere også fra fagmiljøet arena som påpekte det. Takk skal du ha. Før deg. Vær så god. Ja, Erlend Sand, leder av Europeisk Ungdom. Jeg hadde egentlig mange spørsmål, men så kom Vidar Helgesen og tok det alle. Så spørsmålet mitt er litt mer spesifikt. For meldingen har på en måte gikk ja-siden i Norge virkelighetsbeskrivelsen, mens nei-siden har vunnet politikken. Og en av problemene er, vi er vant til debatt om utenrikspolitikk på bistand for eksempel. Med store folk er mot eller for, eller sånn midt imellom. Men når det kommer til all bistand og all politikk og penger vi gjør i Europa, så er det nesten ikke debatt. Det er nesten ingen som er mot norsk bistand i Polen. Det er nesten ingen som er mot norske utvekslingsprogrammer, eller norske, altså debatten er helt borte. Så mitt spørsmål er, skisserer meldingen noen grep for å få debatt der Norge deltar og samvirker med EU? Det er to spørsmål til, da tar vi de, og så slipper vi panelet til, og så er det mulig å tegne seg videre. Ja, Atle Amos. I refleksprosjektet sitter jeg mer enn noe annet igjen med betydningen av en internasjonal rettsorden, hvilken interesse det er for Norge. Det er ingen motsetning mellom interesse og verdier, det er også et verdivalg. Det betyr at vi er til stede på arenaer hvor den internasjonale rettsorden utvikles, FN og så videre og så videre. Men så kommer den dagen den internasjonale rettsorden skal enforce, bli gjennomført med en eller annen form for tvangsmidler. Der har i 60 år vår forankring vært NATO. Det jeg samler i debatten, det er, jeg er blant de som fortsatt ikke har forstått hvorfor vår sikkerhet i nordområdene for eksempel styrkes ved at NATO er til stede i Afghanistan. Det jeg savner en ytterligere debatt om, er hvilken grad NATO er i stand til å ivareta denne gjennomføringskraften vi har gitt det, og om vi også trenger å utvikle alternativer til NATO i gjennomføringen av den internasjonale rettsordenen. Takk for det. Jeg har et helt konkret spørsmål til utenriksministeren, og utgangspunktet er Vidar Helgesens påvisning av et demokratiproblem på Norge. Spørsmålet er, når vi åpner slusene for et samarbeid med EU, som vi faktisk gjør på EØS, på det militære området, Schengen, på felt etter felt, så er vi ytterst pragmatiske, går inn i et bredt samarbeid, og meldingen sier rosende ord om EU på alle de seks prioriterte områdene og på mange flere. Spørsmålet til Gahr Støre er følgende. Ser han i fremtiden et punkt hvor Norge av hensyn til sine grunnlovsfedre, eidsvollsmennene og det norske demokrati bør si at dette er nok? Vi kan ikke gå lenger i et samarbeid med EU fordi vi ikke deltar i de primære avgjørelser. At vi må tenke annerledes, vi må ta hensyn til de norske demokratiske tradisjoner og si at så langt er nok. Og da er spørsmålet, hva gjør vi da? Vil vi bli et nytt Schweiz? Skal de to rikeste landene i Europa melde seg ut av det historisk enestående eksperiment som det er at Europa skaffer seg et politisk system hvor de små land har større medvirkning enn noen gang tidligere? Finnes det et slik punkt, og i så fall, hvor langt inn i fremtiden ligger det? Da var det flere spørsmål, mest til utenriksministeren, men vi skal få med de andre opp, ellers er det kjedelig å være her hvis vi ikke slipper til. Så vi starter med Vidar og Jan og spør om dere har noen korte kommentarer til det som har blitt sagt, og så får utenriksministeren svaret. To ting, det ene til Jonas. Jeg forsøkte for så vidt å uttrykke sympati med at det er vanskelig å prioritere gitt at utenrikspolitikken er slik den er, men at i håndteringen av uforutsigbarhet så er rettsorden og det å være til stede på de rette arenaer etter mitt skjønn, de to viktigste prioriteringene. Og som sagt, meldingen er forbilledlig på rettsorden og
snedig, og det lurt handling på agendaspørsmålet. Så jeg har lyst til å si en kommentar knyttet til Afghanistan, selv om jeg ikke spørsmålet var rettet til meg. Hvorfor er det viktig for Norge hva man gjør i Afghanistan? Afghanistan er viktig for verden. Terrorbekjempelse er viktig for verden. Afghanistan er derfor viktig for NATO og viktig for den viktigste medlemsstaten i NATO, USA. Og noe av det som jeg kanskje savner i meldingen er en problematisering av NATO. Tidligere i år så ble det holdt et møte i Edinburgh, om ikke jeg tar feil, av de NATO-medlemmene pluss Australia, som er til stede i Syd-Afghanistan. Og dette vakte, vet ikke om det har vært oppmerksomhet om det i Norge, men det har vakt ganske stor bestyrtelse i andre NATO-land. Fordi det jo reiser spørsmålet om man kan få et NATO med to hastigheter. Og det er klart at for Norge, som ikke er til stede i Syd-Afghanistan, og ikke blir invitert på denne type måter, så er det et alvorlig spørsmål. Hvor mye kan Norge få igjen av NATO i forhold til hvor mye vi investerer? Og den type spørsmål tror jeg er ytterst viktig, ikke minst i en situasjon hvor meldingen påpeker at vi har flere ankerfester, og hvis NATO ikke lenger er gitt i enhver situasjon, så er det andre ankerfester som blir desto viktigere. Ja, takk. To spørsmål vi kommenterer. Det ene er da apologi. Det er ikke jeg som er apologetisk, det er meldingen som er apologetisk. Den vil ikke da gå inn på hvorfor det er vanskelig å snakke om interesser i norsk utenrikspolitikk. Noe som jeg sier er det naturlige, hvis man ønsker å prioritere og analysere, så må man også spesifisere helst av alt en interessefunksjon med altså noe som er viktigere enn noe. Men denne meldingen er veldig forsiktig. Kanskje det er fordi UDs diplomater er konservative, at man skriver så forsiktig om hvorfor det har vært vanskelig å snakke om interesser som en selvfølgelig ting. Så definisjonen av både interesser og verdier i meldingen er altså analytisk sett ganske dårlige. Og det har jeg skrevet et lengre notat om, som du har fått kopier. Det jeg vil si om det andre spørsmålet, det er altså dette med bidrag i Afghanistan. Det er jo, vi har ganske mye empirisk forskning på at relevante militære bidrag er like innflytelse i NATO. Altså det er vanskelig å få noen til å si det med navnstemmelse, men det er altså en veldig kjent, kan man si, realpolitisk sammenheng der. Det andre er det som du sier at sivil-militær integrasjon er helt nødvendig. Ja, det er jo kjernen i enhver asymmetrisk type krigføring, altså counterinsurgency. Slik at utvikling er helt klart sverdet i en sånn situasjon for å vinne lokalbefolkningens støtte. Så det er ingen motsetning i noen militær vurdering av. Det som er kjerneproblemet er jo da hvem skal dra til sør, hvem skal bære byrden i sør, hvem skal ta tapene, og hvis man ikke er med i den balletten, hva betyr det for ens lands innflytelse i NATO? Og det er altså noe som ligger der hele tiden, og hvis NATO er så viktig for oss ut fra snevre nasjonale interesser i nord, selv om kun det interesserer oss, nordområden og sikkerhet, så er den sammenhengen viktig. Så den debatten tar vi ikke ordentlig, og jeg forstår hvorfor du ikke gjør det, for det er jo selvfølgelig et kompromiss i regjeringen når det gjelder den ene reservasjonen. Jeg sier den ene, vi har ingen reservasjoner på deltagelse i militært sett, i kamper og så videre, når det er nødvendig, men vi har den reservasjonen på nordområdene. Og til sist EU. Den eneste gangen jeg har grått i mitt, kan man si, politiske engasjement, det var da vi tapte i 94. Så da tenkte jeg, herregud, nå har jeg vært som, da jeg var helt ung, så var jeg med i 72 og opplevde det som min første politiske engasjement, og så var jeg med i 94, og så ble det nei da, så tenkte jeg, jeg kommer til å dø før Norge kommer inn i EU anyway, så man får gjøre det beste ut av det. Og dette er et spørsmål om hvem som er i stand til å utøve politisk lederskap, og det er altså Arbeiderpartiet og Høyre i en stor koalisjon hvis dette skulle komme på agenda. Jeg tror at EU-saken kun kommer på norsk agenda hvis det er som et ytre sjokk. Så der er, tror jeg, det er realiteten. Ok, da er vi utenriksminister.